Ai, Eva Tanqueiro é tariá e a fractura clínica se que play pouco de motá que draman. A Vibi Hint me é se que play drevet fractura clínica e tutus no femten. A Vi fica inspiração fra Glasgow ou vi irás te dito for ao lar a medem. A Vi ficou só em undervisning me en ortoped. A Vi had mange pacienter me let ortopedisk skade som ventet lenge, og etter frakturklinikk da fikk de raskere behandling med samme og god kvalitet. Samtidig er vi en god støtte til en lege som kommer hvert all år, og som er ikke så mye erfaring, og de føler seg tryggere med oss. Ortopeden får også mer tid for å behandle mer kompliserte pasienter. Vi gjør en klinisk undersøkelse av pasienter. Vi tolker røntgen, vi kan sette lokale bedøvelser, reponere brudd og luksasjoner, og vi behandler pasienter med gips. Dagen etter blir alt vurdert av en ortoped. Da gjør de en kvalitetssjekk og ser de alle røntgenbilder og behandling pasienter har fått, og kan de rette eventuelle feil. Vi tar imot ca. 200-250 pasienter per måned, og akkurat nå er vi fem frakturklinikksykepleier som jobber aktivt og fire på opplæring. Vi har også fått flere besøk av forskjellige sykehus som får inspirasjon av oss for å drive sitt eget frakturklinikk. Ja, da skal vi legge en gips, en radius gips. Pasienten har en radiusfraktur. Og det har gått nå fem dager siden skade, så hevelse har gått ned, så da kan vi bruke en plastgips, som vanligvis vi ikke bruker på akutt skade. Og da skal gipsen stå i sånn cirka fem uker. Da får også pasient informasjon om at gipsen tåler ikke vann. Så gipsen går fra litt tooth finger etter albu og fri MCP-ledd, slik som en kan bevege fingrene. Og neutral stilling.